Er du på utkikk etter nye pedagoger, spesialpedagoger eller annet undervisningspersonell? People, med kontorer over hele Norge, er her for å hjelpe. Vi tar oss av hele prosessen fra annonseutvikling og videopresentasjoner til intervjuer og ansettelse. Ønsker du å lære mer om våre prosesser og hvordan vi kan hjelpe deg? Besøk vår hjemmeside for en effektiv og profesjonell rekrutteringsopplevelse.